I denne videoen så tenkte jeg skulle snakke litt om nettsystemer, altså TN-nett, IT-nett, DT-nett. Hva er de greiene her? Nettsystemer, det er måten på en måte det elektriske anlegget er bygd opp fra trafostasjonen og utover. Og i stor grad så handler det litt om hvor mange faser man har med, om man har nøytral leder med, eller hvordan nullpunktet som man ser her er knyttet til jord. Som regel så er den transformatoren sekundærside stjernekoblet, men den kan være koblet direkte til jord som man ser her, eller den kan være isolert fra jord som man ser her. I tillegg så går det også an å legge ut en ekstra ledning fra da punktet. Da blir det jo en PEN-leder, eller en N-leder, ONP-leder, som er felles. De bokstavene TN, IT og TT, de sier litt om hvordan nøytralpunktet er koblet, altså om det er koblet rett til jord som TN er, eller om det er isolert fra jord som IT er. Den andre bokstaven sier litt om hvordan utsattende ledende deler ute i anlegget er koblet mot jordsystemet, altså om de har separate forbindelser, eller om de er koblet via det jordede nøytralpunktet. Altså PEN-lederen. Tillegg så kan man ha ekstra bokstaver, som sier for eksempel TNC, hvor det er en felles nøytral og jordleder, eller TNS, hvor den er blitt delt i to, og det er vanlig å ha når man først er kommet ut til huset. Farger man ofte ser i forbindelse med dette her, er jo da svart, brun og grå på faseledere. Nøytrallederen, den skal alltid være blå. Jordledningen, eller PE-lederen, den skal være gul og grønn. Og dersom det er en kombinert leder, altså en PEN-leder, så skal den være både blå, gul og grønn. I TN-nettet så er det 400 volt mellom fasene. Så fasespenningen, den er 230 volt, og kobler du mellom fasene, så får du 400 volt. Det vil si at hvis man kobler en motor til et TN-anlegg, så kobler man gjerne alle tre fasene ned, og da er det koblet til 400 volt, og man må koble motoren i stjerne. Kobler man til en vanlig stikkontakt, så bruker man bare én fase, og kobler den andre på nøytrallederen. Så. 400 volts anlegg, 400 mellom fasene, og mellom fase og nøytralleder så er det 230 volt. Nøytralpunktet til transformatoren er koblet rett til jord, og det er ført ut en ekstra N-leder i TN-nettet. Så er det jo sånn at man må prøve å bruke de riktige fargene, sånn at man ikke gjør forvekslinger. Så P-lederen skal være gulgrønn, og N-lederen skal være blå. Og har de først blitt splittet opp, sånn som man kan se her, så skal de ikke kobles sammen igjen. IT-nettet, det er litt annerledes. Der er I-en, det er isolert fra jord. Det er bare tre faser her. Og kobler du til en trefasebelastning, så er det altså mellom de tre fasene. Kobler man til en enfasebelastning, som man ser her borte, så er det mellom to faser. Fasespenningen er 133, og mellom fasene så er det 230.